Kjære landsmøte, kjære delegater. Norsk natur, det er noe av det aller flotteste vi har. Generasjoner på generasjoner har levd av og i naturen i Norge. Naturen bringer oss sammen og gir glede for store og små overalt i landet vårt. Vi har stolte mattradisjoner. Vi har fantastiske verk av Tidemann og Gude. Flotte norske bønder. Vi elsker hyttene våre. Og vi har alle en sterk identitet i norsk natur. Så kjære landsmøte, det er jammen da ikke noe rart at innbyggerne i hele Norge raser mot utbyggingen av gigantiske, hvite, enorme og unødvendige vindmøller som raserer naturen lokalt. Det er heller ganske naturlig. For de siste årene så har motstanden vært massiv. For eksempel på Frøya i Trøndelag, på Haramsøya i Møre og Romsdal. Stadig nye undersøkelser viser at motstanden mot disse store vindturbinene deles av en solid og voksende majoritet av det norske folk. Kampen mot rasering av naturen får oss til å stå sammen, bygd og by. Og i denne saken, kjære landsmøte, så har vi ikke råd til å bli satt på sidelinja. Vi må initiere tøffere tiltak som har en effekt for å få troverdighet. Vindmøllene hører ikke hjemme i norsk natur, og dette skal vi gjøre mer for å stoppe. Gjennom bruk av veldig sterke ord og utsagn så har såkalte klimapartier som MDG skapt mye mindre tillit til det politiske systemet i Norge. De har rett og slett kuppa klima- og miljøpolitikken med radikale, uspiselige og ganske underlige tiltak, alt basert på skam med liten eller ingen effekt eller ganske negativ effekt. La oss ta Oslo. I Oslo så har byrådet styrt siden 2015. Og ironien med det, kjære landsmøte, det er jo at på Raymond Johansen sin vakt så har utslippene i Oslo, de har jammen ta økt for andre året på rad. Og dette samtidig som de nasjonale utslippene går ned. Med andre ord så er Oslo en klimaversting med de verste restriksjonene. Så vi skal kjempe mot i Oslo, så skal vi hjelpe til på landsbasis å stoppe vindturbinene. La oss ta et kraftig standpunkt. La oss innføre en permanent eller midlertidig stans i alle landbaserte vindkraftprosjekter i Norge til konsekvenser, kostnader og nytteverdi er langt bedre utredet i forhold til styrkingen av vannkraften. For alt vi er, kjære landsmøte. For alt vi blir, kjære landsmøte. Stopp raseringen av norsk natur og si ja til en fornuftig klima- og miljøpolitikk i bygd og by. Takk.